Mange lurer på om Liva Ingebrigtsen kan bli større stjerne enn mannen sin. Redaksjonen er nemlig besatt av Snapchat-kontoen hennes. Vi tok en prat med henne. Jeg har mellom 130 og 300 000 unike seere hver dag. Da. Jeg er litt overrasket over hvor mange det faktisk ble når jeg åpner den. Hvorfor det? Jeg deler mest bare hverdag. Altså hva vi gjør, hva som jeg liker å gjøre. Men jeg tror kanskje at det er litt det som har gjort også, at det er normalitet i på en måte den der ellers veldig sånn spesielle influencer-verden da, kanskje. Og jeg vil ikke at alt skal handle om Henrik, for jeg, etter jeg ble sammen med Henrik så ble det veldig fokus på at jeg var hans kone, altså en kone til. Det har jeg ikke så lyst. Jeg har lyst til at folk skal vite hvem jeg også er. Jeg tror ganske mange tror at jeg er veldig sånn som bare henger meg på Henrik, at det er liksom veldig sånn, men jeg er veldig bestemt og veldig egen. Så jeg tror folk hadde blitt litt overrasket hvis de faktisk hadde visst liksom hvordan jeg er egentlig. Du er jo kona til en av de mest profilerte idrettsutøverne i Norge. Hva er det som sykeste du har opplevd i forbindelse med det? I begynnelsen husker jeg at jeg synes det var veldig ubehagelig når det kom litt sånn damer bort og liksom nesten prøvde å stjele han vekk. Det er ikke bare bilder de vil ha, det blir litt sånn at du må nesten markere deg litt for å vise at det er hallo. Nei, sant. Det var ikke greit. Det er bra, jenta mi. Stå opp for deg selv og din mann. Få de bort, løp fra de. Jeg synes du er så søt og nydelig. Du er så søt. Jeg elsker jo Team Ingebrigtsen. Ja. Det er så gøy. Vi ser på det når vi løper på Mølla, ikke sant? Og løper med og sånne ting. Der er han med og er så skjarmpølse. Og føder alle på. Og må jo stå i mye. Ja. Det er sånn at du lå på fødestua der og hunka og hanka. Og stakkars, den ungen var liksom halvveis ute og titta av dåsa. Ja. Så sier jo Henrik bare sånn, jeg skal bare gå ut og løpe. Jeg må ut og trene. Så løper jo han ut av den stua, blir borte en time for å løpe, liksom, og kommer tilbake bare sånn, ungen er ikke født enda. Jeg bare sånn, ja, for at det er udrettsutøver, ja. Og hun er jo helt fantastisk nydelig. Vi møtte jo henne i Stavanger. Det er så gøy, men hun, ja, da var hun godt, ikke sant? Hun har litt sånn veldig goth. Gothic. Veldig sånn nydelig, ja. Stram. Da ble jeg veldig sånn, oh my god, I love it. Jeg føler at hun er sånn løpestjerne som kommer til å bli gigantisk, sånn som fotballfruene i Storbritannia. At hun er mye råere og kulere. At du blir liksom en it-girl-typ, da. Ja, hun er blitt en it-girl. Konklusjonen er, Liva for president og alt som er. Vi gleder oss til å følge deg videre. Absolutt.